å kjøre elbil i og rundt byene her i landet kan bli borte. Fordelene kan, ifølge Samferdselsdepartementet, ha gjort at flere velger bil fremfor kollektivtrafikk. Tilgang til kollektivfelt og billigere parkering og bompriser er godene som kan forsvinne. Under pandemien gikk bruken av kollektivtransport kraftig ned. Nå skal ulike virkemidler vurderes for å få folk tilbake på buss, trikk og tog i byområdene. Ja, det er jo grunn til å tro at når en av fem ikke har funnet tilbake til kollektivtransporten i de store byene, så transporterer de seg på annet vis. Noe skyldes selvfølgelig at folk i større grad bruker hjemmekontor, men det er ganske god grunn til å tro at mange nå sitter i hver sin bil i stedet. Og stadig flere sitter i en elbil. Et tiltak som nå skal ses på er å redusere fordelene disse bilene har i dag. Det som skal vurderes er primært rabattstruktur, det vil si hvor stor rabatt kan man få i bomring med elbil i byområdene, og så se på bruken av kollektivfelt for å nevne to viktige elementer. Vil ikke dette gjøre det mindre attraktivt å kjøpe elbil? Så jeg tror det fortsatt vil være mange gode grunner til å kjøpe elbil, og dette handler da bare om byområdene og bomringene våre der, hvor vi ønsker at folk skal bruke kollektiv. Endringer, og spesielt av bomfordelen, kan få konsekvenser for elbilsalget, tror Den norske elbilforeningen. Bomfordelen for elbiler har vært veldig viktig, avgjørende lokal elbilfordel. Og hvis den fjernes helt eller delvis, så vil jo det påvirke elbilsalget fremover, når folk skal vurdere hva de skal velge, på bekostning av bensin- og dieselbiler. I stor grad så erstatter elbilen fossile biler, ikke kollektivt og sykkel. Flyselskap.